Hei. Har lyst til å bli med bort i hytta mi og se på 4G-en min. Jeg er Telenor, vet du. Jeg er også så, Telenor. Og så er jeg 4G pluss-telefon, så jeg tror jeg klarer meg veldig fint. 4G pluss? Hva er det for noe tull? Hvis dette er 4G, og den er rask, så er denne 4G pluss. Så du tilbyr meg den, men jeg har den. Ah. Vi bygger hele nettet vårt med flere frekvenser. Derfor er vi størst på 4G+. Opplev forskjellen med Telenor.